Årnes skole ble tatt i bruk i januar i år, og nå er vi i begynnelsen av mars. Det er fremdeles full vinter ute, men inne i fellesrommet for første og andre klasse er det lunt og trivelig. Første klasse går først til sine plasser og setter fra seg ranselen, før de samles i andre klasses lyttekrok. De to klassene pleier å åpne arbeidsdagen felles med klassestyrene Arne Danielsen og Audjudit Sørheim. Nå sitter altså førsteklassen i krets nærmest oss, mens andreklassen sitter på sine pulter lenger nede. De to klassene bruker rommet felles, men slik at førsteklassen har arbeidsplasser mot vindusveggen og lyttekrok lengst nede, mens andreklassen har arbeidsplasser i venstre halvdel av rommet og lyttekrok nærmest oss. Rommet deles langsetter av reoler med felles bøker og materiell. Det er en felles gruppekrok og et grupperom. Korridoren brukes også til dels som felles arbeidsplass. Da skal vi lese et stykke som heter «Blir vi fattige ved å gi?». Under krigen var det mange fangeleire i Norge. Fangene hadde det ikke godt. Verst var det at de fikk så lite mat, og den maten de fikk var svært dårlig. Da var det godt å få en matpakke, og matpakker ble smuglet inn i fangeleirene, både til norske og utenlandske fanger. Etter at dagen og uka nå er åpnet med opplesning, felles sang og bønn, tar læreren seg også tid til en samtale med de to klassene sine. Nå har vi hatt vinterferie en hel uke, og mens vi hadde vinterferie, eller i løpet av helgen også, kom vi over i en ny måned. Og for en måned vi har begynt just nå. Kan du si det, Monica? Det er mars. Hva heter den årstiden som kommer etter vinteren? Anita? Våren. Det er våren. Og Judith, hun har med noe hun skal vise som har med våren å gjøre. Se hva jeg fant utenfor hos dere da. Oppa den svarte felmåla vi har ikke utenfor nå, så inn mellom snøen, for det er jo snø enda utenfor. Der er det kommet opp noe med sånne. Helt på ikke nå, tror du det? Snøklokke. Ja. Og kan dere tenke dere får de helt snøklokke? Anita? Ja, de samme farger som snø. Og Vidar? Vidar Stenisen. Ja. Da skal vi på plass, ja. Og da gjør vi det sånn som vi pleier med gruppen, og vi skal gå opp i lyttekrogen vår der oppe, og så finne en plass. Og da tror jeg Tiger kan gå først i der også. Og så skal hver klasse se på dagens arbeidsprogram. Det har læreren på forhånd skrevet på tavla. Vi skal følge Arne Danielsens første klasse, som nå setter seg i sin lyttekrok. Nå skal vi sette oss på benken alle sammen. Ser du det? Hva sier du da? Greit her. Det er gøy å ha deg tilbake igjen. Har dere hatt grei ferie? Ja. Noen som har vært på tur, på hytta eller noe sånt? Jeg har vært på hytta. Du har vært på hytta? Det er mye. Ja, vel. Jeg har vært litt sånn hardt på sånn før. Jeg har to par sko. To par? Ja. Men det har du sannlig nok. Tre par, og jeg minns. Hva skal vi se? I dag skal vi ha program som står på tavla her. Hva skal det? Det er på to timer. Og vi skal gjøre noe sammen med andre klassen nå i tredje timen i dag. Så dette er det som dere skal se om dere kan greie når det er to timer. Og nå skal jeg vise nok så fort hva det er, og så skal dere sette i gang og jobbe med dette på. Og så er det mat, står der. Og så står det et punktum til der. Det betyr
Det betyr, Anna. Det betyr matematikk, ja. Og så står det, hvordan kan jeg greie å lese det første ordet der? Kan du lese det, Atle? Stensil. Der står stensil, det gjør det. Og den stensilen ser sånn ut. Og det skal dere forsøke å sette inn de tallene som mangler her. Ja, noen er lette, og noen er litt vanskeligere. Den stensilen ligger der bak på plassen av pleie, så den velger dere tida for selv når dere vil gjøre den. Og så står det noe som vi må passe på. Det skal jeg sette en strek under. Så her. Det er ordet der. Minst. Minst ei side, og det er giraffboka. Denne arbeidsorienteringen må ikke gjøres for langdryg, for barna vil gjerne komme i gang med arbeidet. Det programmet som nå står på tavla skal strekke seg over 2 timer. Ja, nå har vi snakket om programmet, og så er det å sette i gang med de forskjellige tingene. Nå tror jeg vi sier at de som skal ta rødboka først, kan de bare gå greit ned på plassen sin, og så finne den opp og sette i gang med setningene. Ja, flott, da ser jeg på det etterpå. Ypperlig. Og så var det noen som skulle tegne i brunboka, eller ikke det? Gjerne til Stig, så det er det. Vil du øve det? Da går det og trier ned. Og så dere som vil ha stensilet, kan dere ta den og gå på plass. Og så kan dere gå og sette det, og så sette i gang med deg. Og så kan de som skal ha giraffboka, så kan de jo gå og sette seg. Det er fint. Slik kommer alle i gang med arbeid, og de har selv valgt hva de vil begynne med av arbeidsprogrammet. Og etter hvert som de blir ferdige, velger de selv neste jobb. Og imens går læreren omkring og gir hjelp og oppmuntring. Skal vi se, Lars Christian, er du ferdig med de setningene? Ja, du har gjort 3 nå. Jeg tror du skal... Kan du lese den første der for meg? Ja, amor. Flott. Elig, kakao, ja. Kan du se at han... Sidemannen holder på med den stensilerte oppgaven. Der ser du, der står det 3, og så er det åpent, og så står det 9 der. Og Stig Erik skriver, et variert arbeidsbilde i klassen, men ikke tilfeldig. Alt styres av det felles arbeidsprogrammet på veggtavla. Imens har også andre klasse fått sitt arbeidsprogram forklart på veggtavla. Også her er det et minste pensum, men med anledning til å gjøre mer, og med forslag til valgfrie tilleggsaktiviteter som lærespill og lesehefter. Her i andre klasse har de et års lengre trening med denne arbeidsformen, og kan klare enda mer på egen hånd. De har så vidt begynt å få arbeidsprogram for 2 dager samlet, og da står programmet på stensil som de selv skal ta vare på. Nå har dere fått et program for 2 dager. Det dere har hatt før, det er altså for i dag og så for i morgen. Onsdag og torsdag. Og nå vet dere at i dag er det lang dag. Sånn at jeg regner ikke med at dere skal ta så veldig mye lekser til i morgen. Så hvis dere jobber effektivt på skolen, så tror jeg ikke det skulle bli så veldig mye lekser igjen. Tror ikke det. For det er dere får nok så mange timer som dere får jobbe med dette. Det første som står, det er matematikken. Det skal jeg vise dere. Side 57. Den siden, den er veldig lik til noe dere hadde før. Det er minusstykket, dere teller først hvor mange røde der er. Og så hvor mange der er med prikk i. Og så finner dere ut hvor mange der er igjen til slutt som er bare røde. Det neste som står på programmet, det er norsk. Heimstadlær, det står sånn skråstrek. Det betyr at det er sånn lett blanding egentlig. Vi skal bruke Heimstadlærboka, den store grønne. Og der skal dere skrive det som dere får beskjed om her. Og der kan dere velge. I den første linja så står det, og følg med på programmet så dere kjenner det igjen. Skriv minst 5 jeg vet setninger om et dyr. Og så det skal da skrives i Heimstadlærboka. Eller, fortell om hvordan dyra har det om vinteren. Det kan være en liten fortelling eller en litt lang fortelling, alt dette som dere kan komme på. Eller, skriv fortelling om et dyr. Og nå har jeg lagt ned der nede i klassen.
noen sånne lapper. Der står det bilder av dyr, og så står det litt om det dyr. Så kanskje dere kan bruke det til litt hjelp. Og dere skal jo få noen andre ting som er litt etter hvert ut i dag, av noen bøger med dyr i. Så kan dere bruke det hvis dere vil, til å skrive litt om det dyr. Så kan dere lage kryssord eller rebus. Og sånne kryssord tror jeg dere lagde i fjor, gjorde dere ikke det? Eller at dere kan klare å lage det, og lage dere sånne lette som går bare bortover. Hvis det er noen som har lyst til å prøve å lage det, så skal jeg hjelpe dere hvis dere vet hvordan det skal lages. Og det siste. Flere av forslagene egner seg for samarbeid, for eksempel dukketeater. En bjørn eller noe sånt. Så jeg har tatt med meg en gammel sokk, eller to-tre gamle sokker. Hvis dere har lyst til å lage sånne handsker dere som prater, så kan dere det. Nå ser dere ut som dere har lyst til å begynne allihop. Nå sender vi ned abekatten først. Krokodillene. Og løvene. Av praktiske grunner er klassen delt i tre grupper. Inndelingen er gjort tilfeldig og ikke etter evnenivå. Geir har ikke fått beskjed om hva han skal begynne på, det må han selv finne ut fra arbeidsprogrammet. Han må også selv forsøke å avgjøre hvor mye han mener han kan overkomme på skolen og som hjemmearbeid. Det er kanskje mye å vente så stor selvstendighet av åtteåringer, men de lærer, og de blir stadig flinkere til å greie seg på egen hånd. Og læreren er der jo hele tiden, og har oversikt over hvem som trenger råd og hjelp, eller kanskje litt fasthet. Også når det gjelder selvstendighet, utvikler barna seg i sitt individuelle tempo, og læreren kan ikke vente at alle skal lære å greie seg på egen hånd like raskt. Foreløpig er arbeidsplan for to dager nytt og uvant. Stensilarket viser arbeidsstoffet for klassen. Det har også en timeplan for de to dagene med plass for hver elev til å skrive hva han vil gjøre i de åpne timene. Og det er mange og sprikende forslag til ekstra arbeid. Det er et viktig og langsiktig mål å trene barna opp til selvstendig arbeidsplanlegging. Og det må skje gradvis. Først litt av en dag, så hele dagen, så to dager. Og i fjerde klasse kan de kanskje begynne å planlegge en hel arbeidsuke under ett. Nå er Geir ferdig med en jobb og velger neste. Materiell han trenger finner han i fellesreolen midt i rommet. Mye av materiellet er selvkontrollerende. Brikkene sier selv ifra om de har lagt riktig. Så læreren er overflødig her, og det er sannelig godt, for han trengs til tusen andre ting. Og han har forresten også laget litt av materiellet, for eksempel reolen med puslespillene. Og denne fyrstikkoppsatsen. Men ellers er materiellet stort sett ferdig kjøpt. Arbeidstid tatt i betraktning er det billigere å kjøpe enn å lage. Og lærerens arbeidstid utover undervisningstimene må først og fremst brukes til forberedelse og planlegging. En del av planleggingen gjør de to lærerne sammen. I Heimstad lærer norsk vil de ta emnet dyr om vinteren, og de planlegger nå arbeidsuka og deler arbeidet mellom seg. Og så fortsetter det, vi fant ut at vi vil ha med i hvert fall skogmus. Vi skriver opp hvorfor noen dyr vi skal ha med. Ok. Skogmus? Vi skal ikke begynne allerede på mandag med dette her som en slags, med en slags første innføring om dette her. Det tror jeg, men jeg tror ikke det er lurt å begynne første time, for nei, det blir litt for mye. Hvis vi to tredje time. Tredje timen er grei. Tredje time mandag. Og så tar du det generelle første. Ja, så kommer du med skogmus, og så kommer jeg med rev. Det er greit. Og da må vi faktisk hoppe etter torsdag, for vi kan fortsette med det. Ja, onsdag når jeg er alene med klassen, så går jeg litt videre med sånne spesielle ting. Ja, men felles tar vi torsdag. Ja. Første time da. Første time, ja, på torsdag. Det tror jeg greiest. Og så får vi på torsdag. Ja. Men kanskje vi gjør det sånn på torsdag at vi legger opp program, og så kan dette være en del av programmet, så kan formingen komme inn som en del av emnet. På denne måten kommer arbeidsuka til å bestå av to slags virksomhet. Lærerundervisning og elevarbeid.
Læreren, eller lærerne, underviser elevene, og da sitter de gjerne i tett lyttekrets, enten hver klasse for seg hos sin lærer, eller begge klassene sammen. Nå introduseres emnet dyr om vinteren. Men du, jeg hadde et spørsmål som jeg hadde lyst til å høre om ikke klassen, eller klassen visste om, og det var når du snakket om fuglene. Så jeg vet ikke om det kom frem der, men de snakket om at noen fugler var her, og noen reiste av sted. Så hadde jeg lyst til å spørre, de fuglene som reiser til andre land, hva kaller vi de fuglene der? Det er jo som et ord sånn, som sier litt hva slags. Så begynner elevenes arbeid, og det kan være individuelt, eller samarbeid mellom to eller flere. Her oppe så står det: millioner dør, men de fleste klarer seg gjennom vinterkulden. Det betyr altså at det er millioner av sånne små dyr som deg. Ikke bare små, men store. Massevis av små fugler. Annika? At på hver side er sånn. Mm. Så er det sånn. De to klassene fikk felles start i dette Heimstad-læreemnet, men andre klasser får senere mer og grundigere stoff, som de så arbeider videre med. De har arbeidsplass i klasserommet, men det kan ligge litt mental hygiene i å flytte litt på seg og finne en arbeidsplass, for eksempel i korridoren. Noen elever ser ut til å kunne konsentrere seg bedre når det ikke foregår så mye rundt dem. Da kan de slå seg ned her eller på grupperommet i den andre enden av klasserommet. Grupperommet brukes for øvrig mest til forming. I et hjørne av klasserommet er det også avskjermet en gruppekrok med kassettspiller og hodetelefoner. Opphengningssystemet er heimelaget. Her lytter de til lærerens stemme fra kassett. Det er mange slag lytteaktiviteter. Akkurat nå skal de velge mellom alternative svar på muntlige norske oppgaver og markere valget ved å skrive et tall. De leser også inn på kassett. I løpet av dagen er de fleste innom her og leser sin leselekse, så læreren kan lytte litt hjemme. Etterpå henter hun neste mann på lista. På denne måten avlastes læreren, så han kan rekke å gjøre viktigere ting. Det er så mye læreren skal overkomme i et slikt klassemiljø, at han må kutte ned der det er mulig. Han retter for eksempel kanskje bare første stensilerte oppgaveark som blir ferdig. Katten liker fløte. Fint. Det rekker det. Ja, det er fint. Er det den stensilen du har, Stiv? Ja. Nå se. Kan du tone bare etter for han da? Jeg lurer på, hva er det beste å si? Jeg kan gå ned til din plass. Mm? Ja. Så går du med så rett til du for han. Lilla. Skrive. Brev. Ja. Tor. Blåser i tuba. Bare den ene av disse to samarbeidende elevene kan se svaret. Og er det riktig, flytter han fingertuppen sin videre til neste hull med neste oppgave. Den ene eleven er fra første klasse, og den andre er fra andre klasse. 11. 13. 12. Det blir ofte samarbeid over klassegrensene, og som oftest oppstår det spontant og naturlig. Disse to tegnerne er fra hver sin klasse, og det er disse to også. Denne skolen er helt ny. Den ble tatt i bruk for et par måneder siden, og alle klassene begynte jo derfor her samtidig da. Om skolen ikke hadde vært ny, ville vår første klasse fra høsten av ha kommet til et rom som da allerede hadde vært bebodd av den andre klassen i et år.
Som nye og ukjente ville de altså ha kommet sammen med gamle og hjemmekjente elever, som kunne vise dem til rette og forklare ting. Vi lar nå noen elever spille scener for oss, som skal illustrere hvordan høsten da kunne ha artet seg. Hver elev har sin private hylle med bøker og arbeidsmateriell, og en gammel elev viser systemet for en ny elev. Jeg har sånn ekstra, som har lest noe, som gjør noe jeg ikke vil noe gjøre, så skriver man frøken opp på tavla. Til spil så skal det jo en fin navn i det, og så skal det sitte en kryss. Den nye må lære selv å føre seg på liste når en jobb er gjort, eller når de har lånt en bok. Og de skal vende seg til ansvar for at det er pent og ordentlig i rommet. Det er en rekke praktiske gjøremål som det er greit å bli hjulpet til rette med. For eksempel hvor blyantspisseren står og hvordan den fungerer. Det kan også være greit å vite hvordan en gjør når en skal vaske hender eller redskap. Ja, det er det kalde vannet, og det er det varme. Hvis du tenker begge to, så kommer det opp sånn, det er ikke varmt og bare kaldt. Og det er sånn papir til å tørke seg, men du må ikke ta så mye av det, fordi at du må spare en grann. De gamle elevene vet hvor formingsmateriellet er, og hvordan det brukes, og de nye lærer av dem. I et arbeidsmiljø som dette er det i det hele mye arbeidsmateriell som skal brukes, og som skal hentes så stille at ikke andre forstyrres. Det er kanskje den viktigste lærdommen som overføres fra de gamle til de nye. Hvordan en oppfører seg for ikke å forstyrre de andre. De nye lærer også raskt en ny sang sammen med trente sangere. Læreren bruker mye av sin arbeidsdag til å beholde oversikten over hver enkelt elevs arbeid og trivsel. De forsøker å få snakke med hver enkelt om arbeidsplanlegging og gjennomføring. Hvor langt er du kommet på programmet? Jeg er ferdig, jeg har bare det å gjøre arbeidsvinn på kassettene der. Ja vel, er du helt ferdig med matematikken nå? Ja. Ja vel. Hva vil du ta som lekse da? Kan du ikke ta det? Det kan du ta, og det skriver du i den boka. Ja. Er du ikke noe matematikk du kan ta? Jo, er det den der 59? Ja, det er den der. Ja. Så ser du at det er to frijobbingstimer i morgen. Ja. Så hvis du kunne tenke på hva du vil gjøre, altså formingsoppgaven, det er jo grei. Ja. Det tar cirka en time. Men at du planlegger litt hva slags ekstraarbeid du vil ha i morgen. Mhm. Har du tenkt noe nå? Ja, kan du ta sånne tippet? Det kan du gjøre. Du skriver jo masse til det hele. Fordi de er to som kjenner elevene, kan det bli en grundigere og mer allsidig vurdering. Ja, det skal bli rart ut. Det må de faktisk tøste med. Men altså, du tenker på brød, gjør du det? Ja. Bare skriv det du. For det må være det du har tenkt på der. Det må du bare tenke. Ja. Fint du så det, Lars Christian. Han trenger mer trening på å få A, bare. Ja vel. På den sammensetningen der. Er det flere med det med stemt og ustemt? Ja, det var der. Ja. Men det gjelder ikke stemt og ustemt. For lærerne blir dagene tryggere og lettere når de kan samarbeide om klassene i timene. Eller som her i det Audit Sørheim går ut for å ha inspeksjon i skolegården. Du begynner med den der innføringen, ikke sant? Mm-hmm. Og så tar skogmusa. Den er her, transparangen. Ja. Du skal den etterpå. Kan ikke du legge den under, så ligger den klar? Det er greit, så ligger det klart der. Og når uka er slutt, er det godt å være to om en oppsummering og en vurdering. Og en planlegging av arbeidet videre fremover. Nå har vi jo da... Denne uka her fortalte en del om dyr, og jeg føler at det har vært mest du og meg som har pratet til elever, at de har fortalt litt i det. Mm. Så jeg synes vi må gjøre litt mer aktivitet fra deg sitt i neste uke. Vi kunne jo la dem få sjanse til å fortelle litt mer om dyr, altså rett sånne ting som vi har latt de måtte vente med nå. Og vi har jo ikke sluppet det til, det er bare 2-3 stykker som vi har sagt at resten må vente. Ja. Og så er det at de får jo lest en del av det som er rundt på veggene nå. Ja, det kan de gjøre, kan du se dem på bildene og eventyr for dem kanskje. Ja, også den filmen. Filmen. Og timen vi tar den på mandag, kanskje? Mandag tror jeg ganske gøy.